hold det fast. Jeg vil gjerne dedikere denne låta til nabobygdas flotteste dame. Linda! Hei! Yes! Jeg kom på en rock! Og du vil at jeg skal kjøre to drittunger over halve Norge for 5000 kroner? Ja! Den jo awesome! Dere kommer og ser på, ikke sant? Begge to. Rock and roll! Hvor vanen min? Få den sykkelen din! Det en politisak! Du var ganske kule foreldre som la deg være med på det. Tromsø! Du må stille hjelp av meg! Du må stille hjelp av meg! Må jeg få klo i den gutten der? Lappen til Tilda, tillatelsen, den falsk. Jeg har ikke lappen engang. Det jo... Hæ? Har du ikke lappen? Her Ravn og Bando de Mortale! Og rocken der! Hold dere fast.